Ja, Guds fred. Fint å se dere som har funnet veien i snøværet. Det er jo så trivelig å oppleve snø her på Vestlandet. Det hører liksom med det. Kan du få den tilbake der på den Der har vi den. Der kom. Temaet i formiddag er Kristus, vår øverste prest, eller Kristus, øverste presten, ypperste presten. Og det er mye flott å lese om det temaet. Vi skal slå opp da i Salme 110, vers 4. Og der er temaet Kristus som øverste presten. Og der står det slik: Herren har sverget, og han skal ikke angre det. Du er prest etter Melkisedeks vis. Og så skal vi gå til Hebreerbrevet, og der leser vi flere gjentagelser på det løftet som vi nå har lest. Det er i Salme 110. Og så kan jeg også understreke at Salme 110, det er den salmen som Jesus refererte mest til når han vandret her nede. Stadig kom Jesus tilbake til Salme 110. Og hva er det med den salmen? Jo, den har med hans himmelfart, og hvor han vender tilbake og setter seg ved Faderens høyre hånd. Men der i Hebreerbrevet, i det 5. kapittel, så står det slik, og jeg tror vi skal ta oss tid til å lese det fra vers 1. For enhver ypperste prest blir uttalt blant mennesker og innsatt for mennesker, til tjeneste for Gud, for å bære fram gaver og offer for synder. Han kan være medlidende med de uvitende og villfarne, siden også han selv er underlagt skrøpelighet, og derfor må frambære syndoffer, ikke bare for folket, men også for seg selv. Og ingen tiltar seg selv den ære, men han blir kalt av Gud, liksom Aaron. Slik har heller ikke Kristus seg selv den ære å bli ypperste prest, men han som sa, du er min sønn, jeg er født deg i dag, like så sier han også på et annet sted, du er prest til evig tid etter Melkisedeks vis. Han har i sitt kjøds dager med sterk skrik og tårer båret fram bønner til han som kunne frelse ham fra døden, og han ble bønnhørt for sin gudsfrykt. Enda han var sønn, lærte han lydighet av det han led. Og da han var fullendt, ble han opphav til evig frelse for alle dem som er lydige mot ham. Og han ble av Gud kalt ypperste prest etter Melkisedeks vis. Amen. Hvem var denne Melkisedek? Han var konge i byen Salem og prest for den høyeste Gud. Når Abraham vendte tilbake, for Abraham gikk ut i et slag, for kongene hadde samlet seg, og så hadde de også tatt Lot og Hans, og tatt mange mennesker og fe og dyr og så videre. Og så kommer Abraham tilbake med hele byttet og med folket. Og da kommer Melkisedek ut, og så velsigner han Abraham, og Abraham han gir han tiende av det han hadde tatt. Melkisedek, hva betyr det navnet der? Det betyr rettferdighet. Melkisedek betyr rettferdighet. Og Melkisedek blir beskrevet som rettferdighetens konge. Og så er han også fredens konge. Og det er fine benevnelser. Og navnet på byen til Melkisedek, det var Salem. Denne byen vi kjenner i dag som Jerusalem. Og Salem, det betyr jo fred. Melkisedek, han har ingen far, vet ingenting om foreldrene hans. Han ble ikke født, han døde aldri. Og Melkisedek er et bilde på Jesus Kristus, og han er og blir for alltid. Abraham fikk jo mange rike løfter, og
Abraham gav Melkisedek, som jeg sa, en tiendedel av alt det han hadde tatt av bytte. Og vi kunne godt forstå hvis når det gjelder at Abraham gav Melkisedek bytte, så kunne vi ha skjønt det hvis Melkisedek hadde vært en jødisk prest. For loven kom litt senere, hvor den forlangte at de skulle gi gaver til prestene. Det var jo deres slektninger. Men Melkisedek hadde ingen slektninger, og likevel så gav Abraham han tienden. Men så står det om Melkisedek, hva gjorde han? Han velsignet Abraham. Og den som velsigner er jo større enn den som mottar velsignelsen. Og så vet du, når det gjelder det vi nå er inne på, så er det veldig interessant å kunne stoppe for at hvis prestene og loven hadde kunnet frelse, så kunne bare Aaron ha kommet. Men vi vet at loven kunne ikke frelse, og derfor måtte prestedømmet, det måtte forandres. Som vi vet, prestedømmet kom av Levis stamme. Men Jesus kom ikke av Levis stamme, han kom av Judas stamme. Og det er veldig viktig at du får klarhet i. Og da er det vi finner at Gud forandrer. For Kristus, den i øverste presten, han kom etter Melkisedeks vis. Han ble ikke prest fordi han oppfylte de gamle betingelsene som hørte til Levis stemme. Men Jesus er prest etter Melkisedeks vis på grunn av han er evig. Og derfor sier Salme 110, vers 4, du er prest til evig tid etter Melkisedeks vis. Jeg synes også det er veldig interessant å vite at Gud knytter det han knytter opp til Kristus, det knytter han opp med en ed, og den eden er viktig. Og han viste det når han sa, for der står, Herren har svoret, og han kommer aldri til å forandre mening, du er prest til evig tid etter Melkisedeks vis. Den pakten som vi nå ser på, den er mye bedre. Og jeg skal ta deg med og så vise deg litt grann. Når det gjelder ypperste presten i den gamle pakt, så var jo de smykket ut. Det er fantastisk å se. Bare det å løfte fram klenningen som ypperste presten hadde, med det som var på hodet, brystet, det som var rundt buken, eller i nederste kappefold, når han gjorde tjeneste. Det er en utrolig interessant bibelstudie, men det er ikke det vi skal løfte fram nå. Skal vi se, han går ikke an å flytte, kan du ta neste. Det som er interessant med tabernaklet, det er det at her har du frelsesanskuelsen veldig tydelig. Og når det gjelder tabernaklet, så vet du, det var en forgård. Det var et hellige, og det var et aller helligste. Her ute i forgården, med brennofferalteret, er et bilde på Golgata. Innforbi brennofferet finner du tvettekaret. Og tvettekaret er, som vi sier, først Golgata, og så pinse. Og så finner du det interessante. Inne i det hellige hadde du skuebordet, du hadde lysestaken, og du hadde røkofferalteret. Og det skal vi stoppe litt for. Og så har du det aller helligste med paktens ark, kjerubene, nådestolen over. Og så finner du det interessante, og det er det at når du trekker en parallell ifra brennofferet, tvettekaret, inn i det hellige og videre i det aller helligste, da kommer korset veldig tydelig fram. Og denne siden er det så viktig
også løfte fram. Nå var det jo sånn at både Rune og meg, vi hadde forberedt salme 45, vi. Og til morgen så tenkte jeg, nei, vi må løfte fram denne siden, så jeg hadde forberedt meg litt grann. Arne tar neste. Det aller helligste, det flotte, veven, teppet som skilte mellom det hellige og det aller helligste. Når Jesus ropte ut på Golgata kors, det er fullbrakt. Hva skjedde da? Da revnet forhenget. Og hvor revnet det? Det revnet står der øverst og ned. Skulle vi ha gjort det, måtte vi ha begynt nedenifra opp. Men Gud begynte ovenifra. Det revnet fra øverst til nederst. Og da skjedde det noe. Du må ta, for han virker ikke i den navn. Ta neste. Da var adgangen fri inn til det aller helligste. Her ser du arken. Her lå Arons stav. Her lå krukka med manna. Og så vet du, da skjedde noe med Arons stav. Den blomstret. Og hva er det et bilde på? Det er et bilde på det nye livet du har mottatt ved troen på Jesus Kristus. Det blomstrer i livet ditt, som det gjorde med Arons stav. Vi tar neste. Alt dette er jo interessante bibeltimer. Her ser du adgangen inn til det aller helligste. Den er åpnet. Skuebrødsbordet, lysestaken og røkofferalteret. Og røkofferalteret, det har med dine og mine bønner å gjøre. Og vi skal stoppe en del for det. Det var slik det ble sagt i det hellige. En stadig ild måles tent på alteret. Den må ikke slukne. Så hver dag, hver morgen og hver kveld måtte presten inn og legge ny ved på alteret, sånn at ilden skulle holdes ved like. Vi tar neste. Her ser du et bilde av tabernaklet der oppe i Samaria, i Ariel. De har bygd et helt identisk. Og så tar vi neste bilde. Der har du det gamle tempelet, Salomos tempel, som sto i Jerusalem, modell av det. Vi tar neste. Og så lar vi det ligge. Da skal vi løfte fram når det gjelder hva vi har. Og så skal vi gå nå til videre her i Hebreerbrevet. For her i Hebreerbrevet så møter vi det fine ved ypperstepresten. Og vi går til det 4. kapittel i Hebreerbrevet. Og der sier han i vers 14: Da vi nå har en stor yppersteprest, som er gått gjennom himlene, Jesus Guds sønn, så la oss holde fast ved bekjennelsen. For vi har ikke en yppersteprest som ikke kan ha medlidenhet med oss i vår svakhet, men en som er prøvd i alt, i likhet med oss, men uten synd. Det som er godt å vite for deg og meg, er det at vi har en som har medynk og medlidenhet. Han vet hvordan du har det. Og det er for han du kan være med og utøse ditt hjerte med stor fremodighet. Så går vi til det 7. kapittel, og så står det slik: på grunn av at vi har en slik ypperste prest, så sier han i vers 24, han har et prestedømme som ikke kan forandres, fordi han blir til evig tid. Du kjenner til hva Hebreerbrevet 13,6 sier. Han er i går og i dag den samme, ja, til evig tid. Og fordi han har et evig prestedømme, og han lever der i dag og går i forbønn for deg og meg, så står det vers 25, derfor kan han også fullkommen frelse dem som kommer til Gud ved ham, da han alltid lever til å gå i forbønn for dem. Jeg kommer mer inn på det. Men det han sier i det neste verset,
Der sier han slik: en slik ypperste prest var det vi måtte ha. Og så nevner han 5 kvalifikasjoner. Han sier han måtte være hellig. Hvorfor det? Fordi vi var vanhellige. Han måtte være uskyldig fordi vi var skyldige. Han måtte være ren fordi vi var urene. Han måtte være skilt fra syndere fordi vi var syndere. Og han ble opphøyd over himlene fordi vi var under himlene. En slik ypperste prest måtte vi ha. Og det er derfor, når Jesus kom, han ble unnfanget ved Den hellige ånd. Derfor, det som ble unnfanget i Marias liv, det var hellig, det var rent, det var uskyldig, det var skilt fra syndere. Derfor, når han ble født, så fikk han navnet Jesus Kristus, den salvede. Vi leser videre i det 8. kapittel. Og jeg lærte jo i grammatikken på skolen at det var litt viktig med hovedsetning og bisetning. Og når vi skulle analysere et stykke og en setning, så måtte vi finne hovedsetningen. Og så begynner han her i det 8. kapittel, så sier han i vers 1, men en hovedsak ved det vi her sier og taler om er, vi har en slik ypperste prest som satte seg ved høyre side av majestetens trone i himlene. Vi har. Når Jesus vandret her nede, så var han aktiv. Når han vendte hjem til sin far, da satte han seg. Når tid setter du deg? Du setter deg når du skal hvile, og du setter deg når du er ferdig med noe. Og når Jesus vendte hjem, så satte han seg, for tjenesten han hadde utført her nede, den var fullført. Da kom en mann, og jeg har hatt en mann som har stadig ringt meg, kan ikke tro seg frelst. Og det er jo veldig vondt. Så er han ikke god nok, og så holder han ikke mål, og så får han det ikke til. Og hver gang han ringer og klager, så sier jeg, halleluja, sier jeg. Og han blir like overgitt hver gang. Du kan jo ikke si halleluja for det. Jo, for du skal ikke få det til. Det er en som har fått det til. En som har ordnet saken. Og når Jesus vendte hjem og han satte seg ved Faderens høyre hånd, så betyr det at Gud skaper ikke noe mer. Så når du driver og strever med din frelse, og strever med at ikke du er god nok og ikke holder mål, så er det sant. Det var derfor Jesus kom. Det er derfor du trenger å hvile i det han har gjort. For Gud skaper ikke noe mer. Han sier bare, jeg er fornøyd med det min sønn har gjort. Jeg hviler i det min sønn har gjort, og du skal få lov å hvile der. Er ikke det flott? Den gamle testamentlige prestetjenesten, den var mangelfull. Offertjenesten, den måtte de gjenta. Og ypperste presten, han kunne bare en gang om året gå inn i det aller helligste. Og når ypperste presten gikk inn i det aller helligste, så måtte han være nøye med hva han var kledd i. Han måtte være nøye før han gikk inn, og han skulle ha med seg offeret
som kunne ikke bortta synd, men det var bare en minnelse av synd. Og når ypperste presten en gang om året gikk inn, så måtte han stryke litt blod på høyre øreflikk. Han skulle være lydhør. Han måtte ha litt blod på høyre tommelfinger. Hans tjeneste, offeret han bar, skulle være innvidd. Han måtte ha blod på høyre stortå. Vandringen skulle være ren. Og når ypperste presten da en gang om året gikk inn i det aller helligste, så sto folk utenfor, og de var spent. Bli offeret godtatt? Det kunne ikke bortta noen synd, men det var bare en minnelse om synd. Og så hørte de, når ypperste presten var der inne, bjellene, granateplene, som var nederst på prestedrakten, fortalte om, nå er han der og gjør tjeneste. Og det var der, ved den blodbestengte nådestol, at Gud åpenbarte seg for ypperste presten. For han kom med offer inn, og han strøk blodet på paktens ark. Og så sto han der og lyttet, og Gud godtok offeret og tjenesten. Men så kan vi fryde og glede oss i dag at når Jesus kom, så står det i Hebreerbrevet 8, vers 6, han kom med 3 bedre ting. Han kom med en bedre prestetjeneste. Han kom med en bedre pakt. Og den pakten er grunnlagt på bedre løfter. Alt det du leser om i den gamle, det var bare skygger av det som skulle komme. Og da er det jo veldig å tenke på hva Peter, Jakob og Johannes fikk oppleve på forklarelsens fjell. Når Jesus blir forklaret der oppe på fjellet, og de så hans ansikt som med forklaret, og klærne ble skinnende hvite, og Peter ble så forfjamset at han sier, det er godt vi er her, la oss gjøre 3 boliger, Jesus. En til deg, for både Moses og Elias kom og åpenbarte seg sammen med Jesus. Og det var ingen tilfeldighet. Moses var den som kom med oppbyggingen av tabernaklet og alt som skulle være i tabernaklet. Og tenk for en opplevelse for Moses når Jesus blir forklart, og han får se inn at Jesus, der han blir forklart, er det fullkomne tabernakel. Det måtte være en veldig øyeblikk for Moses. Det Moses hadde stelt med, det var skygger av det som skulle komme. Og nå blir Jesus åpenbart, og Moses skjønner sammenhengen av det han hadde holdt på med. Det ser han når Jesus blir åpenbart. Her er det fullkomne tabernakel. Alt det har stelt med, skjønte Moses, det er jo bare skygger av det som skulle komme. Her er det fullkomne. Den andre som var til stede der, var Elias. Og Elias var jo den som opplevde ilden falt på Karmelberg. Men det ble sagt om Jesus. Han er den som skulle døpe med den hellige ånd og ild. Og både Moses og Elias måtte det være utrolig spennende å se og oppleve hva de fikk oppleve der på forklarelsens berg. Vi har ikke noe tempel og tabernakel i dag. Men du og jeg er i dag et tempel. Og hva er det der står i Romerbrevet 12?
Jeg formaner dere altså ved Guds miskunn, at dere fremstiller deres legemer som et levende hellig offer til Guds behag. Dette er deres åndelige gudstjeneste. Og det er det du og meg kan få gjøre hver eneste dag. Salme 45, i det første verset begynner med en sang om kjærlighet, står det. Og jeg pleier å si kjærlighet, det er bare et ord. Inntil du begynner å praktisere det. Det blir veldig formelt i et ekteskap hvis ikke kjærligheten er der. Og hvordan er det du viser kjærligheten? Den må du aktivisere ved at du sier de gode ordene. Ved at du viser nærhet. Og kjærligheten, den trenger næring. Og det er det dette handler om, å fremstille oss for Gud som et levende, Gud velbehagelig offer. Det handler om å være i hans nærhet. Og der i hans nærhet er det du kjenner der er godt å være. Og jeg tror det er viktig i dag å rydde plass i livet. Jeg er jo så heldig at begge mine besteforeldre, de var i misærer. Og det er en rik arv. Og min farfar, han var en veldig gudbenådet vekkelsesforkynner som kunne preke helvete så folk frøys, og han sto i mye store vekkelser på Sørlandet. Og mange har sagt til meg, han var radikal, han farfar din. Og når jeg spurte han ned på gamlehjemmet for mange år siden, de sier at du var radikal, så sa han det, ja, sa han, jeg har sikkert skremt mange inn i himmelen, men de ble frelst, han, så han brydde seg ikke så mye om det. Jeg tror vi trenger å få tilbake noe av denne vekkende forkynnelsen. Men min farfar, han sa noe til meg som nyfrelst. Og han la det ned over meg. Gordon, sa han, du vil aldri få tid til å lese i Bibelen. Du vil aldri få tid til å be til Gud, men du må ta deg tid. For den tiden du vil ha til stillhet og bønn, den vil du oppleve. Vi har en motstander som gjerne vil røve disse dyrebare minuttene og stundene ifra deg. Når det gjelder røkofferalteret, så er det et veldig sterkt bilde på Kristus. Det er jo gjennom Jesus Kristus at vår bønn og tilbedelse stiger opp til Gud. Og røkofferalteret, det er jo et forbilde også på den tjenesten som vi har, den enkelte av oss. Så er vi kalt ut til å være prester for Gud. Og når det gjelder røkofferalteret, så vet du, dette alteret var svært viktig. Og du møter noe veldig fint i forbindelse med røkofferalteret. Der står, vet du, i Davids sier Salme 141, vers 2, la min bønn gjelde som røkoffer, sier han, for ditt åsyn. La min bønn gjelde som røkoffer for ditt åsyn. Og når du går til Åpenbaringsboken, det 5. kapittel, i vers 8, så står der om de 4 livsvesener, de 24 eldste, de falt ned for lammet, hver med sin harpe og med gullskåler fulle av røkelse. Og hva er denne røkelsen? Jo, der står, som er de helliges bønner. Og du skal vite, du som sitter her, og ber for noen av dine. Sukker kan hende for ektefellen som ikke er frelst. Ber for barna dine som ikke er frelst. Hør i formiddag. Det minste sukket blir registrert. Dine bønner, de blir samlet i skåler av gull. Og så står det noe veldig flott.
Da steg røkelse, taler han om i Åpenbaringsboken 8, da steg røkelse opp ifra disse gullskålene. Og hva er den røkelsen som stiger opp? Det er Jesu forbønn som legges til dine og mine bønner. Du må være fremodig, og ikke tenke som så, nei, Gud hører ikke mine bønner. Du skjønner røkofferet og røkofferalteret som du ser her. Det var ikke bare Aaron som ypperste prest som brukte og gikk inn der. Hele presteskapet gikk inn her. Og det samme gjelder oss i dag som hører til det nytestamentlige presteskapet. Da kjenner vi, og du skal få et fint skriftsted av meg nå, fra Hebreerbrevet 10, vers 19, og der står det: da vi altså, brødre i Jesu blod, har fremodighet til å gå inn i helligdommen, som han har innvidd oss en ny og levende vei til gjennom forhenget, det er hans kjød. Og da vi har en så stor prest over Guds hus, så la oss tre frem. Med fremodighet kan du tre frem. Og derfor er dine bønner, de er viktige, og så lar han røkelsen stige opp. Og du vet, denne røkelsen, hvis du går tilbake, så skulle den bestå både av velluktende harpiks, balsam og harpiks med sterk lukt og ren virak. Er det noe parallell til det? Ja, der er det. I Filippenserbrevet, det 4. kapittel, så sier han, vi skal komme fram for han i bønn, påkallelse, takksigelse, og så har du tilbedelse. Og tilbedelse, det er snarveien til bønnesvar. Når du ber, så er du konkret. Og når du kommer inn i takksigelsen, og vi hadde på hjemplassen en gammel dame, hun ble senil de 10 siste årene, men hver onsdag når det var møte, så reiste hun seg opp og så vitnet hun. Og hun var veldig kort. Og et vitnesbyrdet hennes var, har du først begynt på takken, er du halvveis opp av bakken. Amen, sa hun. Og jeg ble likevel signet hver eneste gang av gamle Inger, som hadde sånn en positiv innstilling. Det var dette som brant. Hun hadde lært. Takken, den løftet. Jeg husker vi har 4 barn, og hun minste jenta, jeg var oppe og ba med henne, og så sier jeg, i kveld skal vi ikke be, Kari, i kveld skal vi takke. Og så kikket hun på meg med store øyne, hun var 5-6 år. Pappa, da blir jeg jo aldri ferdig, sa hun. Og det er en hemmelighet å begynne å takke. Og når du begynner å takke, så vil det løfte deg videre inn i tilbedelsen. Og tilbedelsen, det er snarveien til bønnesvar. Vi kunne ha kommet inn på mange spennende ting, men jeg synes det er så sterkt å kunne løfte fram. Jesus, han er din og min forbeder. Han er din og min ypperste prest, som lever der i dag. Og det står så fint her, i det Hebreerbrevet, det 9. kapittel, så sier han der i vers 24, Hebreerne 9,24, for Kristus gikk ikke inn i en helligdom som var gjort med hender, og bare et bilde av den sanne helligdom. Han gikk inn i selve himmelen, og så står det, for nå åpenbares for Guds åsyn for vår skyld. For nå. Strek under det i Bibelen den. For nå. Han sitter der i denne stund. For nå åpenbares for Guds åsyn for din og min skyld. Derfor kan du med fremodighet løfte fram dine bønneemner. Du kjenner til hva Jesus sa til Peter. Peter sa han, se, djevelen krevde å sikte deg som hvete. Og det fine siktemjølet var det, det har med troen din å gjøre. Men hva var det Jesus sa til Peter? Jeg ba for deg, Peter, at troen din ikke måtte svikte. Så kjenner vi, der er en som gjerne vil anklage, en som gjerne vil fordømme, men hvem kan anklage Guds utvalgte? Gud er den som rettferdiggjør.
Hvem er den som fordømmer? Kristus er den som er død. Ja, mer enn det, som også er oppstått, som også er ved Guds høyre hånd. Og så står det, som også går i forbønn. Det har du han som ypperste prest for deg og meg. Er det ikke velsignet? Da var en mor som hadde 6 barn, var dypt fortvilet. Ingen var frelst. Og denne mor, hun skrev et brev til en flott sjelesørger. Denne sjelesørgeren har skrevet mange flotte sanger, vært til hjelp for veldig mange. Og han sitter og leser dette brevet fra mor som er dypt fortvilt, over barna som ikke er frelst. Hun var enke og syntes livssituasjonen var vanskelig. Men nederste linjen så hadde hun skrevet, men jeg folder mine hender og jeg ber. Og Trygve Berkem som fikk dette brevet, han leste det igjen og igjen. Og den siste strofen kom han igjen og igjen tilbake til. Men jeg folder mine hender og ber. Plutselig kommer sangen. Der er makt i de foldede hender. I seg selv er de svake og små. Men mot allmaktens Gud du den vender. Himmelens bønnesvar en gang du får. Og så lyder det i koret, der er svar underveis. Engler kommer med bud. Om det drøyer, det framdog skal nå. For det lovet jo løftenes trofaste Gud. Han står bak sine løfter. At bønnesvaret, det er underveis. Vi hadde en dame som har fått en bauta reist etter seg på Vestre Gravlund borte i Haugesund. På denne gravstøtten så står der over en trofast forbeder. Denne dama heter Bolette Hinderli. Og denne Bolette Hinderli, hun oppdaget tidlig i sitt kristenliv hvor viktig det var å kunne hvile i at Jesus var ypperste presten som gikk i forbønn. Hun ba mye til Gud, og en dag hun lå i bønn, så viste Gud henne et bilde av en ung mann. Og så sier Herren til henne, han skal du be for, ellers så vil han få samme skjebne som Ola Høyland og Jespersen. Denne og dette bildet, det var så sterkt i henne, at hun ba for denne mannen i noen år. Så reiste hun inn til Stavanger, til hennes søster. Og når hun kom inn til søster, så sier søster, i kveld må du bli med i Betania, det gamle indremisjonslokalet der. Det er en tidligere straffange som skal fortelle om sin frelse. Og Bolette Hinderli, hun sitter der, og i det de gir ordet til denne unge predikanten, så kommer det opp en mann, og da hopper hjertet i Bolette Hinderli. Der er bønnesvaret. Der er han jeg har bedt for, og minner Gud om flere ganger om dagen, i noen år. Der er bønnesvaret. Og der står Lars Olsen Skrefsrud, som ingen ville sende ut som misjonær på grunn av hans rulleblad. Men det var ei som hadde bedt, og det var noen som hadde tro på at Gud hadde gitt henne kall, og derfor står det på hennes gravstøtte Santalmisjonens morstoler. Bolette Hinderli, reist over en trofast forbeder. Vi er inne i en tid i dag hvor vi skulle ha tid videre nå til å komme inn på den profetiske situasjonen som er veldig spennende i dag over verden. Israel er presset som aldri før. Det er en uro i dag i den arabiske muslimske verden. Det er en uro over flere deler
Og vi ser hva Bibelen taler om. Folk engstes i fortvilelse når hav og brenninger bruser. Da er det viktig at vi gjør det som Paulus skriver til Timoteus. Jeg formaner dere framfor alle ting at det blir gjort bønner, forbønner og påkallelser for alle mennesker. Jesus er vår ypperste prest, som er tema i formiddag, i bibeltimen her. Men du og meg ber ikke bare ut i lufta, vi ber til Han som har all makt, og alle under som skjer i dag, av frelse, når Gud kommer med sitt nådebesøk, alle under som skjer, er på grunn av at vi har en bedende ypperste prest i himmelen, og han har en bedende menighet og bedende barn her nede på denne jord. Derfor har vi dette fine bildet med Aaron og Hur, som sto der sammen med Moses og løftet hendene, og Israel vant seier. Vi trenger også å skjønne at den tiden vi er inne i dag, det er en tid som Bibelen beskriver avslutningen av vår tidshusholdning. Da vi kjenner tiden, må vi våkne opp av søvnet. Og hvordan kan du bli bevart våken og brennende? Ved å leve i bønn. For når du ber, så gløder du din ånd. Det er åndslivet ditt du varmer når du ber. Og derfor er det Bibelen oppfordrer oss til: vær brennende i ånden og tjen Herren. Vi takker deg, Jesus, for vi har en ypperste prest som lever til å gå i forbønn for oss. Takk for tjenesten du har. Takk for du minner og du løfter fram våre sukk, våre bønner, våre takksigelser og forbønner. Og takk for røkelsen som stiger opp, Herre, dine forbønner som legges til. Og så takker vi deg, Herre, for du ser de mange bønner som er stegen opp ifra hjerter og liv her i denne formiddagsstunden. Du ser bønneskålene, Herre. Du ser det er noen som er i ferd med å fylles opp, og vi tror på dette, der er svar underveis. Og nå ber jeg, Herre, om at du skal styrke hver eneste en i denne tid, at vi forstår tiden, at vi fremfor alle ting er fremodige og løfter fram for deg bønnebarna, løfter fram for deg de du har lagt på våre hjerter, løfter fram for deg bygda og byene, løfter fram for deg i denne formiddagsstund landet vårt, Herre. Si nåde til det. Vi ber om det i Jesu navn.